tusen takk for invitasjonen. Veldig hyggelig å være her. Jeg var også litt spent om jeg ville rekke det. Jeg var i Hammerfest i går, og det var så vidt jeg kom med et fly. Så jeg så for meg scenariet på at jeg måtte være på en sånn halvdårlig Skype-linde fra Hurtigruten på vei ned her. Det hadde jo ikke vært helt det samme, i hvert fall for meg. Men uansett, veldig hyggelig å være her. Denne boken som jeg har skrevet med den noe pretensiøse titelen «Hvordan vinne valg», den er selvfølgelig ikke objektiv. Men jeg tror og håper den er balansert. Selv om jeg har politisk bakgrunn, så har det vært et mål at det ikke skal skinne gjennom, og jeg tror jeg har klart det. Denne boken er operativt og faglig basert. Det vil si at den baserer seg på mine egne erfaringer, andres innspill og bøker. Boken er skrevet utifra et samtidig og et fremtidig perspektiv, det vil si hvordan jeg oppfatter at partiene jobber med politisk kommunikasjon i dag, og hvordan jeg tror partiene vil måtte jobbe med politisk kommunikasjon i fremtiden for å kunne vinne valg. Min intensjon har ikke vært å skrive den endelige boken om politisk kommunikasjon. Hvert av de 20 kapitlene i denne boken burde selvfølgelig blitt utvidet til i hvert fall ett stort bind hver. Mitt ønske har vært å gi leseren et innblikk, et bilde av politisk kommunikasjon i sterk endring. Og det er mitt håp at boken kan inspirere og være nyttig for politiske partier, organisasjoner, også virksomheter som opererer i et langt mer komplekst og i en mer uoversiktlig kommunikasjonsvirkelighet. Så er det selvfølgelig et naturlig spørsmål om hvorfor jeg har skrevet boken og hva handler den om. Vel, jeg har vært interessert i politisk kommunikasjon i mange år, og i 2006 så kom jeg inn i politikk og har jobbet egentlig med kommunikasjon siden da i forskjellige roller. Gjennom disse årene fra 2006 og frem til 2013-14 når jeg gikk ut, så har jeg sett hvordan forutsetningene og rammene for kommunikasjon har endret seg fundamentalt. Og disse endringene har ikke bare endret måten partiene kommuniserer på, de har også endret måten partiene utøver politikk på, hvordan de organiserer seg, og ikke minst hvilke politikere vi får endres også. Jeg har prøvd å beskrive disse endringene i boken, og jeg har også prøvd å beskrive hva disse endringene faktisk betyr, og hva de trolig vil bety for partier som da ønsker å vinne i fremtiden. Og så må det sies først som sist, og som jeg også understreker i første avsnitt i boken, det finnes ikke noen manual eller en hemmelig formel for å vinne valg. Hvert parti er forskjellig, hvert valg er forskjellig, hvert samfunn er forskjellig. Men det finnes noen retningslinjer og verktøy. Det finnes noen metoder og teknikker som vil øke et partis sjanse for å vinne valg i fremtiden. Og det er disse jeg har prøvd å beskrive i boken. Jeg nevnte at politisk kommunikasjon er i stor endring. Men hvordan er det i endring? Og hva er det som gjør at politisk kommunikasjon er i endring? Hvordan kan jeg påstå dette? Vel, litt sånn overfladig sett, så lever vi i et samfunn i store endringer. Vi har sett store sosioøkonomiske endringer, kulturelle endringer, teknologiske endringer, og vi lever i mer heterogene samfunn. Disse endringene har også ført til mer individuell meningsdannelse og lavere partilojalitet. De samfunnsmessige endringsdrivende har også skapt en ny medievirkelighet med store konsekvenser for politikk og for politisk kommunikasjon. Vi lever i en fragmentert medievirkelighet som en kommunikatør fra 1997 ikke ville ha skjønt hvordan vedkommende skulle ha respondert på. Bare et konkret eksempel. I 1997 hadde VG ca. 430 000 i daglig opplag. I dag har de 130 000. I 1997, sånn cirka, så hadde NRK Søndagsrevyen 1,4 millioner seere hver søndag. Da var vi også 4,5 millioner innbyggere. I dag har de kanskje halvparten. De nye mediene endrer forholdet mellom avsender og mottaker, og dermed også rammen og forutsetningen for kommunikasjon. Vi kan si at mottakerne, her velgerne, går fra å være tilskuer som mottar et budskap, til deltaker som aktivt tolker og forholder seg til budskapet. Partiene har langt mindre kontroll med sitt eget budskap. Budskapet blir tolket, forstått og videreformidlet av aktive deltakere. Disse endringene får følger for hvordan politiske partier opererer og hvordan de formidler sitt budskap. Og i boken så prøver jeg å beskrive hvordan kommunikasjon med velgerne har blitt vanskeligere. Velgerne er på mange forskjellige mediekanaler, men også viktigere fordi at velgerne er mer i bevegelse og må fortløpende overbevises, ikke bare mobiliseres, som var en viktig forutsetning tidligere. Og kommunikasjon må inkluderes i alle deler av et partis virksomhet. Det er ikke noe som tilfaller en separat avdeling. Politisk kommunikasjon er rett og slett blitt veldig mye mer komplekst.
Jeg mener, og prøver å beskrive det i boken, at vi vil se en økende profesjonalisering innenfor politisk kommunikasjon, spesielt innenfor strategi og kommunikasjonsledelse. Vi vil se mer behov for ekspertkunnskap innenfor teknologi, velgerdata, meningsmålinger, kanalvalg, media, etc. Men parallelt med økt profesjonalisering, så vil vi også se en økt desentralisering. De viktigste formidlerne av et partis budskap blir partiets sympatisører, ikke nødvendigvis partiets ledere. Det er partiets sympatisører som opererer i og mellom deltakere, altså velgere. Sympatisører må engasjeres og bli det vi kaller på godt engelsk empowered til å bli partiets første linje. De teknologiske endringene har gjort ovenfra og nedledelse nesten håpløst. For å nå ut med budskapet sitt må partitopper lede budskapet gjennom andre. Derfor må ledere få andre til å bli aktive og spre budskapet med troverdighet. Ledere må engasjere og inspirere til handling. Ledere blir veiledere. Og det blir avgjørende i en sånn situasjon å utøve det vi kunne kalle for strategisk kommunikasjonsledelse. Det betyr ikke at det blir mindre viktig med ledelse, snarere tvert imot, ledelse blir viktigere, men det blir også vanskeligere. Og fra et politisk budskapsperspektiv, hvis medlemmer og sympatisere ikke vet hva de skal si, hvem de skal si det til, og hvor de skal si det, så blir det heller ikke så viktig hva de sier, hvem de sier det til, eller hvor de sier det. En konklusjon her kan egentlig være at det viktige er ikke lenger å spinne, men å bygge relasjoner. Når mange snakker om politisk kommunikasjon, snakker mange om form. Men det viktigste i politisk kommunikasjon er innhold, det er budskapet. Budskapet er kongen, message is king, er et kapittel i boken. Uten et tydelig og relevant budskap vil man tape, uansett hvor god valgkampanje man gjennomfører. Det er ikke mulig å utvikle en god strategi, en effektiv kommunikasjon og en operativ organisering uten et tydelig og klart budskap. En god valgkampstrategi krever selvsagt en god plan, men ingen plan er god uten et budskap. Uten et tydelig innhold og retning for hva partiet vil, så har partiet heller ikke noe å selge. Så er selvfølgelig det relevante spørsmålet, hva er et godt budskap? Et godt budskap, det er det som oppfattes som relevant og viktig hos mottakerne. Et godt budskap må kobles til folks virkelighetsoppfattelse. God kommunikasjon begynner når mottaker ser problemet man prøver å adressere. Derfor er det avgjørende å etablere et hvorfor, før en kommuniserer et derfor. Velgerne må skjønne hvorfor det skal være flere lærere i klasserommet, hvorfor en skal bygge mer vei, eller hvorfor en skal kutte skattene. Men velgerne kobles av om de bare blir presentert for bekymringer og ikke løsninger. Derfor er det et mål for alle partier at de prøver å få velgerne til å se mot samme problem, hvem som taper på det, hvem som har skyld, og hva som er løsningen. Litt grovt oppsummert kan vi si fra et kommunikasjonsperspektiv, så bør et budskap kombinere tre ting. 1. Hva folk vil. 2. Hva landet trenger. Og 3. Hva partiet tror på. Kort fortalt skal budskapet svare på spørsmålet hvorfor stiller vi til valg? Og svaret er det som skiller et parti fra et annet, og det er det en vil at velgerne skal vite. Strategi svarer mer på spørsmålet hvordan vi skal vinne valget. Det er ikke alltid velgerne som forlater partier, men partier som forlater velgere. Partier som rammes av dette gjennomgående ikke nok i bevegelse med samfunn og med velgere. De vet for lite om sine egne velgere, eller lytter ikke nok til dem. Disse partiene svarer dermed på feil spørsmål i betydningen spørsmål som velgerne enten ikke er enige i, eller som de oppfatter som lite relevante. Disse partiene har gjort seg irrelevante. Et parti som ønsker å være relevant og dermed har sjanse til å vinne valg, må speile seg i det samfunnet de virker i, og i de samfunnsutfordringene folk opplever. Ikke i andre partier. Det betyr at partiene må kommunisere ut fra seg selv og det landet de selv stiller til valg i. De må snakke om samfunnsutvikling og se ting i sammenheng. Partiene må kommunisere innenfor folks virkelighetsoppfattelse. Og det å vinne problemformuleringene, det vil si hva som oppfattes som viktig, og dermed hva som diskuteres, eller hva et valg handler om, er kanskje det viktigste i politisk kommunikasjon. Partiene som vinner disse problemformuleringene vil med stor sannsynlighet kunne presentere politiske løsninger som virker både logisk og lure hos velgerne.
Med en god fremstilling av samfunnsproblemene kan en etablere rammen for politisk debatt og sette opp de alternative løsningene. Les budskapet på problemene. En som har vært stor inspirasjon i boken, en som heter Per Schlingmann, det sikkert flere her i forsamlingen som kjenner til han. Han var kommunikasjonssjef for de svenske moderaterne i veldig mange år, og fra mitt perspektiv et kommunikasjonsfaglig geni. Han har sagt, litt sånn fritt oversatt, partiet som best beskriver landet og hvilke utfordringer landet står overfor, vinner valg. Og det er det mye sant i. Ofte kan det være viktigere for velgerne å oppleve at politikerne forstår meg og den virkeligheten jeg ser, enn nødvendigvis å presentere konkrete løfter. Til syvende og sist så handler det om å definere hva et valg handler om, som nevnt. Og som Clintons, eller en av Clintons valgkampsjefer har sagt, he who defines the debate wins the debate. Politisk kommunikasjon er ikke nytt. Det nye omfanget av teknikker og metoder og hva det kreves av koordinering, organisering og ledelse. For å kunne formidle et budskap effektivt krever det mer planlegging, bedre analyser og tilstedeværelse. Det krever en tydelig strategi som følges. Jeg har lyst til å si en del om strategi, men jeg skal prøve å kutte det ned. Men jeg skal bare veldig kort si at strategi er veldig sentralt i boken, fordi jeg mener det er viktig, og fordi det kan virke som mange ikke helt vet hva som er strategi og hvordan man leder strategisk. Den er rett og slett ikke målrettet. Å tenke strategisk betyr rett og slett å vite hva en skal kommunisere, til hvem, hvor og over tid, hva som skal kommuniseres. Målet for strategisk kommunikasjon, det er rett og slett å forme, men også å koble på velgernes forståelse av virkeligheten, et saksfelt og et parti. Strategisk kommunikasjon handler om å etablere noen referanser i velgernes hoder, som til slutt danner en oppfatning eller et bilde hos dem. Dette er veldig komplisert og litt komplekst, men dette er helt sentralt. Og det må være ledende i alt et parti gjør. Ideelt skal velgernes bilde av partiet stemme overens med det partiet ønsker at velgerne skal se. Og hvis et parti får en velger til å danne dette bildet, vil partiet med stor sannsynlighet også få vedkommendes stemme. Bare se at det er nok tid, det har jeg. Jeg har nevnt at kjernen i all politikk, eller politisk kommunikasjon er budskap. Budskap er partiets omdreiningspolitikk. Men politikk uten kommunikasjon, det er rett og slett ikke mulig. Det er som å ha blod, men ikke en blodårer. Det leder ingen steder, og følgene blir fatale. Derfor utøver alle politisk kommunikasjon. Kommunikasjon er et middel for å nå politiske mål, og det er lite nytt i en sånn tilnærming. Men det som er nytt, og som jeg prøver å beskrive, det er rammene og forutsetningene for effektiv politisk kommunikasjon. Det nye er at flere velgere er i bevegelse, og at vi opplever et mye mer fragmentert medielandskap med store følger. Det nye er hvilke teknikker og metoder en bruker, og hva som kreves av planlegging, organisering og ledelse. Det nye er at politisk kommunikasjon er blitt langt mer komplekst. Permanent valgkamp og politisk kommunikasjon er blitt viktigere, og det har blitt vanskeligere. Jeg har i boken prøvd å gi et bilde av hva dette nye er, og hvordan partiet bør håndtere det nye for å tilpasse seg en ny virkelighet, og potensielt også da for å kunne vinne valg i fremtiden. Boken er selvfølgelig ikke objektivt, som sagt, og den er helt sikkert ikke komplett heller. Men den gir i hvert fall et bilde, slik jeg ser det. Og jeg mener også at jeg har skrevet for få bøker om politisk kommunikasjon i Norge, og jeg håper at det vil komme mange flere om forskjellige typer temaer i årene som kommer. Men nå ser jeg frem til å høre hva panelet mener om politisk kommunikasjon, og ikke minst høre spørsmålene fra dere. Takk for oppmerksomheten. Tusen takk, Tarjei. Da skal jeg straks gi ordet til Tor Mikkel. Jeg skal bare si at dette er jo boken som Tarjei Skjebekk har skrevet. Den er ute hos forhandlerne nå, så den kan dere kjøpe. Tor Mikkel Wara, vær så god. Tusen hjertelig takk. Først av alt vil jeg også si takk til Tarjei for en veldig god bok. Jeg kan faktisk anbefale den. Alle som er interessert i politisk kommunikasjon har nå fått et standardverk som man kan gå ut ifra. Så jeg har ikke tenkt å gå gjennom boka og si her og her tar du feil. Jeg vil mer understreke et par av de poengene som ligger i boka, enten veldig eksplisitt eller implisitt, og som jeg mener er veldig viktig for å forstå det som skal skje. Og det interessante er jo at vi nå er jo i en periode hvor partiene allerede har planlagt valgkampene og sitter og finpusser på de strategiene som skal skje.
Og det aller viktigste for de fleste partiene nå, det er ikke akkurat hvordan man skal formulere seg, men at det som er dine viktigste saker kommer til å bli dominerende i valgkampen. Altså, det er dagsordensettingen. Og den er det mange som prøver å gjøre noe med. For det er klart det er en stor forskjell på om, hvis du sitter i Fremskrittspartiet, og stor forskjell på om det blir miljøpolitikk som dominerer valgkampen, eller om det blir innvandringspolitikk som dominerer valgkampen. Og det viktige da er ikke hva du sier, men at dine saker dominerer valgkampen. Fordi det handler noe om å mobilisere de velgerne du har en mulighet til å nå. For det er nemlig sånn at de fleste partier må innrømme at det er en del velgere vi aldri kommer til å nå. Det er en del velgere som ikke vil stemme på oss. Og det har ikke så mye hensikt å jage de velgerne hele tiden. Og så har du noen velgere som er i tvil, og det er dem som er viktige. Og så er det enda en gruppe, nemlig dem som hvis de går og stemmer, kommer til å stemme på deg. Men vi er slett ikke sikre på om de kommer til å gå og stemme. Så det å jage folk opp av sofaen er en viktig ting. Dette er en av de store lærdommene, tror jeg faktisk, for amerikansk politikk. At det er veldig, veldig viktig å sørge for at dine egne velgere faktisk kommer seg ut på valgdagen og stemmer. Og da er vi tilbake igjen på dagsordensetningen. Fordi at alle velgerne er ikke sånn at de tar om et partiprogram, og så liksom sier de at av disse 20 tingene så ble det liksom 10 ting jeg mente var en bedre der, og 9 ting var godt på den punktet. Poenget er at noen saker er viktigere enn andre saker. Og det er de tingene som dominerer. Og så har det skjedd en viktig ting, og det at partiene får ikke lov å være alene om denne dagsordensetningen. En ting er at media prøver å påvirke, det har de alltid gjort. Men en annen ting er at interesseorganisasjoner også gjør det. Hvis du sitter i utdanningsforbundet nå, så regner jeg med at de planlegger hvordan skal vi få skolepolitikk til å være høyt på dagsorden i valgkampen. Og tilsvarende så gjør man det i de andre organisasjoner. Og tilsvarende gjør man det i miljøorganisasjonen. Det betyr at det blir veldig mange som prøver å påvirke dagsorden. Og det er utfordringen med å, skal vi si, lage en dreiebok, som Tarje sier, og som er viktig, det er at det er så veldig mange som sitter og lager en dreiebok. Og de dreiebøkene stemmer ikke alltid overens med hverandre. Og dermed så er det litt mye muskler og svakhet og styrke som avgjør hvem som kommer igjennom. Og derfor er det også sånn at boka til Tarje er en god bok for en politisk strategi for kanskje et parti som har en viss størrelse og som har visse ressurser. Jeg har fått være med og planlegge valgkamp når FRP var et stort parti i 2009. Jeg har vært med å gjøre det når man var et lite parti i 89. Og det er en forskjell. For når du er et lite parti, så handler det veldig mye om hvordan i det hele tatt kommer vi på trykk. Får vi et oppslag? Og dagen da er ikke sånn at du kan lage en kjøreplan og si at den der datoen der, 12. august, da skal vi ha det på trykk. Du må på mange måter heller mer sitte sånn på hugget. Og når det dukker opp en sak, så må du slå til og komme deg inn. Og det betyr at du må ha en veldig stor grad av fleksibilitet i tillegg til dreieboka som du jobber etter. Evnen til å snu seg rundt er viktigere jo mindre partiet er. På en annen side så har utviklingen, tror jeg, gjort det litt lettere for mindre partier. Og det skyldes at det er ikke sånn som det var i 89, det alt handler om å få et oppslag i VG. I dag er ikke det å få et oppslag i VG det viktigste. Det er kanskje ikke viktig i det hele tatt. Fordi du har fått såpass mange andre arenaer å spille på. Sosiale medier, og de tradisjonelle folkemøtene og telefonene og standsutdelingene. Og fordelen med dem er at du trenger ikke å snakke til alle dem som ikke kommer til å stemme på deg uansett. Du kan pitchpointe, plunke ut dem som er i din målgruppe og bruke mer ressurser på det. Så nye medierutviklingen gjør at masse kommunikasjon, hvor du skal snakke med alle, ikke er så viktig, og du trenger ikke dermed å være så stor som du måtte være for å kunne snakke til alle hele tiden. Nå kan du plukke ut hvem som er dine velgere, og danne en opinion der. Du kan altså lykkes som Miljøpartiet De Grønne, fordi du trenger ikke å snakke til alle. Det er en viss gruppe, og du klarer nesten å vite hvor de er. Du klarer å snakke til dem, og du vet hvor du finner dem. Og du kan klare å komme deg opp på et nivå som gjør at du kommer inn. Så er det en ting til som er en klassisk problem for alle som prøver med planlegging. Eller i hvert fall å planlegge for strid.
Og det at når striden begynner, så gjelder nesten ikke så alle planene lenger. Det som skjer, er at det alltid en eller annen, eller to eller tre X-faktorer som kommer til å dominere valgkampen. Vi vet ikke hva det er i dag. Men det kan være en ytre hendelse, en nyhetsting som skjer. Men det kan også være et utspill fra et parti som mer eller mindre uheldigvis satte en ny dagsorden. Plutselig så kan en valgkamp handle om ikke sakene, men om hvem som samarbeider med hvem, hvilke konstellasjoner og hvem som liker hverandre og ikke liker hverandre. Eller plutselig så kan en valgkamp handle om en partileder, og om partilederen lykkes eller har intern strid eller bråk og så videre. Og disse X-faktorene gjør valgkamp utrolig morsomt, veldig gøyalt, det blir ikke forutsigbart, men det gjør det også selvfølgelig vanskelig å være valgkampstrateg i det. Og så det, i den ligger også en ting som partiene alltid har en utfordring med. Og det er medienes hang til å lage vinnere og tapere. Ikke si hva politikken er, men å si at nå går det bra for dem, nå går det dårlig for dem. Dette blir valgets vinner, dette blir valgets taper. Og utfordringen med slike ting er at disse stemplene, hvis du først får dem, er nesten håpløst å få bort. Hvis alle har bestemt seg for at du er taperen, så er det tungt å snu den. Men også hvis du plutselig får medvind, så er det selvforsterkende. Det er alltid en sånn effekt at folk har gjerne lyst til å stemme på dem som vinner. Og det er sånn at når du, derfor er det alltid de meningsmålingene etter valget alltid morsomme. Fordi det er alltid flere som sier at de stemte på det partiet som gikk frem, enn som faktisk gjorde det. Og det er alltid færre som sier at de stemte på de partiene som gikk tilbake enn det som gjorde det. Og som ofte så tror jeg folk ljuger. Jeg tror faktisk de tror de stemte på vinneren. Og de tror de hoppet av taperne. Og disse stemningsbølgene er kanskje noe av det som er... Så jeg har ikke noe gode svar på det, men noe av det tøffeste du kan være utsatt for og planlegge og slite med hvis du driver med politisk kommunikasjon. Og så som en avslutning og avrunding på det. Det er ikke sånn at det er valgkampen som avgjør alt, heldigvis. Fordi at det er ikke sånn at du nå plutselig kunne sitte i FRP og si at du, vet du hva, i år skal vi gjøre valgkamp på miljøpolitikk. Det er litt sent å bestemme seg for å bygge en troverdighet på det. Så de årene du har før valgkampene, det er da du bygger troverdighet. Det er da du gjør deg oppmerksom, velgeren oppmerksom på hvilke saker du er opptatt av. Når du så kommer på valgkampen, så skal du presentere budskapet ditt. Hva står du for? Hva ønsker du å gjøre? Hvordan vil du ha dette frem? Men du har ikke blanke ark når du planlegger en valgkamp. Du har en forhistorie som du tar med deg, på godt og på vondt. Du har gode saker, og du har dårlige saker. Du har svake sider, og du har sterke sider. Og en viktig del av en valgkampplanlegging er å skjønne hva som er dine egne sterke og svake sider. Og som gjør at du da velger de sakene hvor du kan ha høy troverdighet. Og den troverdigheten, den må du altså bygge mellom valgkampene. Og hvis du har bygd en troverdighet på en sak som du mener, eller saker som du mener er god mellom valgkampene, så kommer du til del 2. Du har høy troverdighet. Da kommer du til del 2 av planen, nemlig høy synlighet på den saken. Da er det omgjør å få den saken opp. Den saken hvor du vil klare å vinne på det. Men det fine med det, det er at når du sier at det er sånn, så betyr det også at alt er ikke bare valgkamp. Og alt er ikke bare kommunikasjon. Heldigvis. Veldig ofte så vil alle politikerne som gjør det dårlig bruke kommunikasjon som en unnskyldning. Vi nådde ikke frem til velgerne, vi klarte ikke å komme ut med vårt budskap. Det er jo ingen som sier at denne gangen var det for dårlig politikk. Det er ingen som sier, den sier at jeg fikk ikke fortalt hva jeg sto for. Men det er jo altså sånn da at alt er ikke bare kommunikasjon. Heldigvis. Noe er også politikk. Takk. Takk skal du ha, Tom Mikkel. Roger Sandum, vær så god. Takk for det. Tenk på det når Tor Mikkel begynte å snakke om at FRP skulle gå til valg på miljø. Begynte jeg å tenke på hvor lang tid de måtte ha brukt på å bygge opp troverdighet på det. Jeg tror det var ikke bare én valgkamp, for å si det sånn. Jeg kom på
et Erik Solheim-sitat. Erik Solheim møtte Pål Atle Skjervengen i en miljødebatt i 1989. Når Eriks første replikk var da, når jeg ser deg her i denne miljødebatten, Skjervengen, så tenker jeg på det samme som når jeg ser et flaskeskip. Hvordan kom du deg inn der? Så det et stykke fram. Uansett, dette skulle ikke være en politisk debatt, så jeg skal prøve å ikke fortsette den. Jeg må jo si jeg ble nesten litt overrasket over å bli invitert hit. Ikke det at, fordi at Civita ikke akkurat er hjemmebane for meg, men i og med at temaet er å vinne valg, det har ikke jeg noe all verdens erfaring med. Det har kanskje bare skjedd en gang. Det var når jeg var helt ny i jobben, og deretter gikk det bare nedover i min tid som politisk strateg. Men altså, det er jo minst like lærerikt å tape valg som å vinne dem. Så jeg har kanskje noe å bidra med likevel. Dette er en veldig god dreiebok for politiske strateger. Men også så er det sånn at mesteparten av det Tarjei presenterer er relevant, tenker jeg, for alle som er opptatt av kommunikasjon. Og alle de som burde ha vært det, for å si det sånn. Jeg har noen refleksjoner. For det første, altså dette er en god innføring i politisk markedsføring. I teoridelen av den. Man bør ha litt praksis også før man blir god, men veldig god innføring i teoridelen. Metodikken kjenner jeg jo igjen fra mitt virke som kommunikasjonsrådgiver. Det er mye av det samme som dette, altså politisk kommunikasjon bygger på, som all annen kommunikasjon bygger på. Så er en observasjon at jeg mener i hvert fall at politikk og sivil sektor nærmer seg hverandre i metodikk, i profesjonalitet og metodikk. For eksempel så er det flere større selskaper som har adoptert dette med War Room, som kommer fra politikken. Og som Tarjei viser til, så er det stadig flere i politikken som henter de beste metodene fra markedsføring, konsumentinnsikt, datainnhenting og så videre. Jeg mener at politisk kommunikasjonsstrategi beveger seg i retning av å anse velgere som konsumenter. Det tror jeg er et produkt av at vi har et veldig fragmentert medielandskap, at meningsdannelsen nå like gjerne skjer i sosiale medier som foran TV-en, en NRK-debatt, eller ja, gjerne begge steder samtidig, og at velgerne er mer troløse enn de var før. Unnskyld. Partiboka er ikke lenger noe du får utdelt i dåpsgave, som var det i hvert fall i enkelte partier tidligere. Moderne velgere må overbevises hver eneste dag. En annen refleksjon. Tarjei sa at ledere må veilede og inspirere, og tok til orde for at man ikke på en måte kunne tenke seg en sånn toppstyrt valgkampstrategi. Likevel så tenker jeg at mye av forutsetningen for å lykkes med de strategiene som Tarjei også løfter frem som gode eksempler på vellykkede kommunikasjonsstrategier, forutsetter en veldig sterk ledelse. Og en sterk ledelse som har legitimitet i medlemsmassen, som gjør at det er mulig å endre partiet, endre på politikken, gjøre ting annerledes, og få partiet til å følge etter. Og der er det forskjell på partier, i hvor stor grad det er mulig å sentralstyre den type ting. Sånn sett så synes jeg boka kanskje er skrevet litt med utgangspunkt i at alle partier er sånne Håkon Lie-partier, hvor noen snakker litt sammen, og så bestemmer man noe, og så gjør vi det. Og det er, uten å være indiskret, så kan jeg kanskje avsløre at hvis det er én stor forskjell på to ellers ganske like partier, som SV og Arbeiderpartiet, så er det partikultur.
skal være forsiktig med å karakterisere Arbeiderpartiet, men jeg tror dere tar poenget hvis jeg sier at de tradisjonelt er noe mer toppstyrt enn det vi er komfortable med i SV. Altså, SV er anti-autoritært, grunnleggende idealistisk parti. Og det betyr at det er ikke så lett for partiledelsen å håndplukke noen strategiske rådgivere og bestemme seg for en strategi og få oppslutning om den. Særlig ikke fordi altså, en SV-ers instinkt forteller at jeg mener det jeg mener fordi jeg mener det, og ikke for fordi at noen har fortalt meg at jeg skal mene det. Og som det er referert i boka, så «Culture eats strategy for breakfast, lunch and dinner». Og det er utfordringen for ja, hvert fall det partiet jeg har bakgrunn i, og jeg kan tenke meg også et par andre. Det er ikke dermed sagt at jeg mener at prinsippene ikke er gyldige, men jeg mener, basert på min erfaring både fra politikk og det såkalt virkelige liv der ute, så er det en helt grunnleggende erkjennelse at man må ha med seg i hver strategiprosess, at den må forankres hos de det skal gjelde for. Det betyr at altså, rasjonale for strategien, hva skal vi med den, hvorfor skal vi ha den, må være kjent og akseptert, og den må være lett å forstå og etterleve. Refleksjon nummer tre, som er beslektet med den forrige i og for seg, noe av det som Tor Mikkel var inne på, det er at partiene har ulikt strategisk handlingsrom. Jeg synes boka sånn sett forenkler litt. Det er deg, og det er motstanderen. Sånn er det kanskje i USA, og sånn er kanskje verden i Norge for Arbeiderpartiet. Men ikke for SV. Altså et lite fløyparti, så er premissene litt annerledes. Den største utfordringen som Vara var inne på, er jo å bli hørt. Det er jo å komme på. Dernest så kan man begynne å bekymre seg for hvordan man skal spre budskap og styre budskap og message is king og sånn. Men når du ikke får noen oppslag, så begynner du å bli ganske desperat, og da er du på hugget. Jeg så et par av mine tidligere kolleger smilte litt når Tor Mikkel snakket om det, og kjente seg igjen i det. Det betyr jo ikke at moralen ikke er gyldig for de små. Det er desto viktigere å ha en klar strategi når du er liten og har problemer med å bli hørt. Men strategien din vil i enda større grad bli utfordret når du er liten. De andre partiene har større kraft til å diktere agendaen. Og ikke minst, synes jeg tendensen de siste valgene er at mediene også liker å dekke valgkampen som om vi var USA. Det er liksom republikaner mot demokrater, Arbeiderpartiet mot blå-blå, Jens mot Erna eller Siv. Det er dueller. Og da er det sånn at SV ofte blir i beste fall redusert til kommentator. Dessuten er det å være et lite fløyparti, det er ensbetydende med at du har lite rom for å drive med sånne avanserte strategier som triangulering, som er omtalt i boka. Jeg visste heller ikke hva det var engang før jeg hadde lest boka. Men det er altså å innta et sånn tredje standpunkt mellom deg og motstanderen, eller sågar overta motstanderens standpunkt. Skulle tatt seg ut om SV begynte å stjele standpunktene til Høyre. Det hadde bare ikke vært bærekraftig der jeg kommer fra. Det kan jeg love dere. Jeg håper at denne boka får et litt bredere publikum enn politiske nerder. Jeg mener at den har overføringsverdi til sivilsamfunnet. Og kanskje det aller viktigste overføringsverdien er at i politikken så er det sånn at kommunikasjon er en integrert del av den strategiske ledelsen av partiene. Det gir seg nesten selv at et parti må bygge på kommunikasjon når de utøver sin virksomhet. Sånn er det ikke alltid i sivilsamfunnet. Mange virksomheter ser på kommunikasjon som en isolert del av virksomheten.
anser kommunikasjonsavdelingen for å være en sånn salgsavdeling som på en måte bare skal strø litt, litt pynt på kaka og så sende den ut. Det mener jeg en helt gal tilnærming, så derfor så håper jeg at denne boka og moralen i denne boka kan få en mye bredere lesekrets enn bare de politiske nerdene. Jeg tror jeg nøyer meg med det i første omgang, så kommer jeg tilbake til litt flere refleksjoner etter hvert. Tusen takk, Roger. Siste innleder, Heidi Nåby Lunde. Vær så god. Tusen takk for det. Hyggelig å se dere. La meg først begynne med hvorfor jeg tror jeg i panelet. Altså, jeg tror ikke jeg her for å snakke om den mye omtalte ernifiseringen av Høyre, som ble brukt som eksempel i boka på en vellykket fornyingsprosess av partiet. Så tett på ledelsen var jeg hverken da eller nå. I tillegg så hadde jeg sikkert vært uenig i den strategien, fordi jeg skårer veldig høyt i den firkanten som heter overbeviste ideologer, som i boka er beskrevet som mindre interessert i hva velgerne ønsker seg, tror på det de selv mener, og vil derfor heller overbevise velgerne enn å kompromisse i politikken. Så selv om jeg sitter i finanskomiteen, så er det ikke jeg som forhandler om statsbudsjett med KrF og med Venstre, for å si sånn. Da hadde vi nok ikke sittet i regjering. Så sier jeg noe dumt og ustrategisk, så står det for min egen regning, ikke partiet. Sier jeg noe smart, nytekende og egnet til å ruste Norge for fremtiden, så må det gjerne tillegges Høyre. Jeg tror at jeg her for å snakke om øl, sex og sosiale medier. Men generelt så er vi alle i panelet enige om at det ikke finnes en formel eller oppskrift på hvordan vinne valg. Samstemthet, klart budskap og gode formidlingsevner er selvfølgelig langt bedre enn splid, uklart budskap, dårlige kandidater og elendig kommunikasjon. Å jobbe systematisk med overordnet strategier, forankring i organisasjonen, trening i målrettet kommunikasjon er ikke å jukse der å være smart eller strategisk, som veldig mange ville kalle det. Og det er lite kontroversielt i metodikken. Den fungerer godt som vil jeg si, altså som kompendium for teorier om strategisk og politisk kommunikasjon med masse interessante eksempler som man kan lære av, bruke og kose seg med hvis man er litt som politisk nerd. Mye av det er veldig relevant for de største partiene, og særlig på nasjonalt plan. Litt mer krevende å adoptere det ned til kommuneplan og den valgkampen vi på vei inn i. Men det fortsatt Trygve Brattelis ord om at vi forstod den tiden vi levde i og ga svar menneskene trodde på som fortsatt veldig riktig. Det bare litt mer krevende i et mer heterogent samfunn, der ikke Arbeiderbladets ledere blir skrevet på Jungstorget og man ikke sitter og kjederøyker i debattene på TV. Men det interessant å notere seg at Obama-kampanjen i 2012 hadde 45 dataingeniører i sitt teknologiteam mot 4 i 2008. I tillegg kommer statistikere, matematikere, sannsynlighetsberegnere, datagravere og markedsføringseksperter. Tilsammen 120 mennesker som ifølge Dagens Næringsliv jobbet utelukkende med å skape verktøy for å samle inn, systematisere og foredle data om velgerne. Og da har man ikke engang sett på kampanjens organisasjon for sosiale medier. Så i norsk kontekst er dette ganske fremmed. Å snakke om teknologifisert valgkamp blir veldig annerledes enn i USA. Det har litt eller ganske mye med personvernregler å gjøre også. Det vel bare Storbritannia og USA som kan holde på slik de gjør. Og dette jo et kompetent team som har spisset inn mot å tolke data fra 320 millioner innbyggere. Men Norges knappe 5 millioner så vi godt under den feilmarginen på 3% som vi ofte regner med i norsk debatt og når vi tolker norske resultater. Men økt bruk av statistikk og analyse til tross, politikk noe mer enn matematikk. Det vi også alle enige om. Du trenger den faktoren, den skjønne sequoia, fortsatt klassisk kommunikasjonsteori som ligger i bunn, men med en X-faktor på topp. Og den menneskelige faktoren veier fortsatt tungt, og vil antageligvis også bare øke kommunikasjonen med velgerne fremover, etter hvert som kampanjen blir mer personifisert, og ja, at man faktisk har direkte kontakt via sosiale medier. Og det her øl kommer inn. «Who would you rather have a beer with» eller «likeability» en faktor som teller blant folk flest, og det fortsatt folk flest som utgjør flertallet av stemmene. Og i min mening så det ofte bristen i karakteren som utgjør personligheten, og denne vil fortsatt telle.
Men den type teknologisering av valgkamp som vi så hos Obama 2012 er vi et godt stykke unna her i Norge. Den viktigste delen er ikke sosiale medier, men muligheten for teknologien til å organisere kampanjene bedre og å effektivisere bruk av ressurser. Det er vi fortsatt ikke gode på, det er der de har virkelig et fortrinn. Vi har velgerundersøkelser som gir mulighet for å analysere troverdighet i saker, velgergruppers verdier og støtte i enkeltsaker. Men disse undersøkelsene er i Norge også dyre og sjeldne. Og i hvert fall i forhold til hvis vi tar opp partienes og interesseorganisasjonenes egne bestilte støtteundersøkelser, som i all hovedsak kun er formulert for å gi ett utfall. Og snart kommer vel den klassikeren fra Nasjonen om hvor mange som kunne tenke seg å flytte fra by til land, som er fascinerende. Et valg som burde egentlig være superenkelt i all den tid folk kan selge sin toroms på Torshov og få 300 kvadrat på landet med ett mål tomt og penger til overs. Skulle man jo tro at det var langt flere som faktisk gjorde det, det er det ikke. Sak blir det okke som, og det er nesten magisk hvor mye kritisk journalistikk man kan få for 2 milliarder i direkte og indirekte pressestøtte og 5 milliarder i lisens til NRK. I boka diskuteres den fragmenterte medievirkeligheten, og det er vel et av de premissene jeg har lyst til å utfordre litt. Partipressen er borte, og det var kanskje den mest fragmenterte i Norge. Og det er her også, altså det er Norge vi snakker om. Når mediene rapporterer på nasjonale nyheter, blir de som regel fellesnyheter, som når de absolutt aller fleste i løpet av en dag. Og er det viktig nok, så løper som regel mediene i flokk med de samme spørsmålene, og ofte de samme vinklingene. Om noe så vil jeg ha sagt at norsk presse er mer ensrettet enn tidligere. Det er 2 nyhetskanaler på TV. Ikke flere enn det. At det likevel oppleves så fragmentert skyldes kanskje flere mulige kanaler hvor også sosiale medier kommer inn. Det er ikke noe tvil om at internett og påfølgende ærligheter har påvirket både mediehverdagen og den politiske hverdagen. Sosiale medier med plattformer som blogg, Facebook, Twitter har blitt viktige kanaler for direkte kommunikasjon med velgere. Det er ikke lenger nice to have, det har blitt en need to have. Særlig i Twitter ser vi at overvåkes av mange journalister som også bruker det som kilde til nye nyhetssaker. Så kontrollen over budskapet ligger ikke i så sterk grad lenger hos partiene. Men man kan få kontroll over dem hvis man kan. Og dette her er vel også litt av bokas svakeste punkt, men det har noe også med at det er partienes svakeste punkt. Jeg tror at vi står fortsatt midt i øya av stormen på hva teknologien kommer til å kunne gi oss over tid, og vi kommer ikke til å se det landskapet før det støvet har lagt seg. Det kommer til å ta tid, og det er fortsatt grunnleggende strategi, budskap, tillit og troverdighet som er viktigst, mener jeg. Og med lokalvalgkamp til høsten må jeg si at jeg gruer meg til sosiale medier. Fordi at med alt denne boka forsøker å vise til, gjennomtenkte, testet budskap som er timet riktig til kampanjen, det settes på prøve. Og misforstå meg rett her, fordi jeg mener at sosiale medier definitivt for eksempel ga Howard Dean en plattform før Obama polerte teknologien og mulighetene. Og nettopp sosiale medier kan gi veldig gode muligheter til underdogs, som partier som Miljøpartiet De Grønne eller kandidater ute etter personstemmer. Så de som har behov for å komme på må også ha en strategi i bånd og kan bruke sosiale medier. Uten de store partienes budsjetter eller mer kjente kandidaters fordeler er fortsatt sosiale medier en mindre kostnadskrevende måte å nå ut til velgerne på. Og kostnadskrevende her er penger, for det er fortsatt svært menneskelig ressurskrevende å bruke sosiale medier. Men det som gir svært gode muligheter til å kommunisere direkte gir, som vi vet, helt spektakulære muligheter for å drite seg ut. Og jeg tror at det var Aftenposten som allerede i 2007 ga alle ordførerkandidater mulighet til å profilere seg gjennom video. De har vært høflige nok til å ta ned det. For én ting er drepende kjedelige videoer som vi vet at 70% antageligvis bruker, men enda verre er de som er gøyale. Syngende og dansende lokalpolitikere på kriserim. Men jeg ser ikke helt bortifra at det skårer på likability i enkelte segmenter. Og da kommer vi over på det som fortsatt er litt sentralt. Message is king. Det partiet må ha er klart, konsistent og troverdig budskap som svarer til den tid vi lever i. Politikken er fortsatt produktet. Troverdige løsninger på opplevde problemer eller problembeskrivelser som folk faktisk kjenner seg igjen i. Men siden jeg går under overbevist ideolog, så mener jeg at for meg i hvert fall så er det å gå til ideologien og grunnlaget for våre ideer gir meg faktisk en større fleksibilitet og et større mangfold i pragmatiske løsninger på problemstillinger enn å gå til et gjennomkompromiss av politisk program.
Dersom vi hele tiden skal bygge nye løsninger på et fundament av kompromisser, så tror jeg definitivt at vi bygger på noe som ruster, men det er ikke det samme som ruster Norge for fremtiden. Jeg skjønner også behovet for å samle, for å gå i samlet flokk, og ikke legge spikermatter i veien ved å ta problematiske saker eller debatter i det partiet har fått momentum og rulle fremover. Som for eksempel å uttale seg om sekskjøpslov og hallikparagraf 3 dager før valget i 2013. Det er derimot en innmari effektiv måte å skaffe seg mobilnummeret til hele den politiske ledelsen før 7 om morgenen dagen etter. Så øl, sex og sosiale medier har da vært der. Og siden jeg alltid må fighte settinga, så ønsker jeg til slutt å utfordre premisset om at alle partier vil vinne valg, og alle vil egentlig sitte i regjering. Mon det. For partier som er overbevist ideologer eller har suksess som protestpartier, så er ikke nødvendigvis det å sitte i regjering målet. Dersom politikken og enkeltsaker er viktigst, kan de få mer makt utenfor enn innenfor. Og jeg mener at vi ser det med KrF og Venstre i dag, og det tror jeg dere vet hva jeg mener om. Jeg tror også at de to partiene må tenke seg godt om dersom de tror de får en bedre regjering med dem innenfor og FRP utenfor. Så derfor vil jeg avslutte med å sitere det Arne Hjeltnes kaller sin yndlingsfilosof, nemlig Mike Tyson, som sa at alle har en strategi frem til de får seg en på trynet. Og for øvrig så mener jeg at sekskjøpsloven må fjernes. Takk for meg.